Hei alle sammen, velkommen til neste video i kjemi 2 og under kapitlet 3.2 balansering av redoksreaksjoner. Så vi skal se hvordan vi bruker oksidasjonstall og en metode steg for steg for å kunne balansere redoksreaksjoner. Og det er det dere må kunne etter denne videoen. Så balansere redoksreaksjoner og i neste video gjennomføre redoksfiltrering. Så redoksreaksjoner. Jeg tar reaksjon mellom kobber og sølvjoner. Dersom du legger kobbertråd i en løsning av sølvjoner, Ag+, får du dannet kobberjoner 2+. Og løsningen blir blått, og sølvmetall som legger seg på kobbertråden. Og hva er det som skjer? Hvis vi skriver den reaksjonen, kobber pluss Ag+, blir til Cu2+, pluss Ag. Og vi ser at den ikke er balansert i forhold til landingene. Vi har plussen på venstre side, og pluss 2 på høyre side. Så for å kunne balansere, først vi skriver oksidasjonstallet til alle disse stoffene. Cu, fri tilstand, det er 0. Ag+, det er ion, så pluss 1. Cu2+, det er ion, så det er pluss 2. Og Ag, det er fri tilstand, grunnstoff, 0. Så vi ser at oksidasjonstallet til kobber går fra 0 til pluss 2. Så det vil si at kobber gir fra seg 2 elektroner for å øke med oksidasjonstallet med 2. Og Ag, sølv, går fra pluss 1 til 0. Så det minker med 1. Så det vil si at Ag får 1 elektron. Da kan vi skrive disse to halve reaksjoner. Oksidasjon, som jeg har satt O, så Cu blir til Cu2+, pluss 2 elektroner. Og reduksjon, Ag+, pluss 1 elektron blir til Ag. Siden overføring av elektroner fra et stoff til et annet skjer, siden elektronoverføring skjer fra et stoff til et annet, i disse to halve reaksjoner må være involvert like mange elektroner. Så vi har 2 elektroner i oksidasjon og 1 elektron i reduksjon. Dersom vi ganger denne reduksjon med 2, da får vi 2 elektroner på venstre side. Og det er det jeg har skrevet under. Så 2Ag+, pluss 2 elektroner blir 2Ag. Og den som har blitt multiplisert med 2 pluss den oksidasjon legger sammen på venstre og høyre side, og da vi får Cu pluss 2Ag+, pluss 2 elektroner, blir til Cu2+, pluss 2 elektroner, pluss 2Ag. Vi setter en strek over 2 elektroner på begge sider, og da blir det balansert, og 1 mål kobber pluss 2 mål sølvjoner blir til 1 mål kobberjoner pluss 2 mål sølvmetall. Men det er ikke alltid at det er så lett, så da må vi bruke en metode som jeg skal lese sakte og bruke i 2 eksempler. Fordi hvis vi har en reaksjon, så her ser jeg at det var en feil. Denne 4 skal være senket. Sorry. Sånn. Så MnO4 minus pluss jern 2 pluss pluss H pluss blir til Mn 2 pluss pluss jern 3 pluss pluss vann. Og vi må balansere det. Så ikke lett, fordi nå har vi H pluss og vann involvert. Men først, det vi gjør, finne oksidasjonstall for alle grunnstoffer. Bruke disse til å finne hva som blir oksidert og hva som blir redusert. Så det vil si
hvilket stoff får en økning i oksidasjonstall og minking i oksidasjonstall. Del reaksjonen i oksidasjon og reduksjon, og skriv alle reaksjonene hver for seg og balanser med hensyn på de atomtypene som endrer oksidasjonstall. Sett inn antallet elektroner som avgis eller mottas i hver all reaksjon. Og før du går videre, må de to halve reaksjonene ha likt antall elektroner. Og noen ganger må du finne felles multiplum, vi skal se det senere, for antall elektroner, og multiplisere alle reaksjonene slik at antall elektroner blir identisk. Vi skal se dette i praktiske eksempler. Slå sammen de to venstre sidene og de to høyre sidene. Strøk forbindelser eller ioner som forekommer på begge sider mot hverandre. Det skal være like antall elektroner på de to sidene, og da stryker du dem mot hverandre. 7 og 8, vi skal se, det er når vi har for eksempel reaksjoner i sur miljø eller basisk miljø. Så du skal balansere H- og O-atomene ved å legge til vann og H+, hvis reaksjonen skjer i sur miljø, eller vann og OH- hvis det skjer i basisk miljø. Og så skal du kontrollere ladningsbalansen. Så summen av ionladninger på venstre side skal være lik summen av ionladninger på høyre side. Og balanser til slutt med tilskuer ioner for å lage en fullstendig og balansert reaksjonslinje. Så vi skal balansere denne reaksjonen. Så jeg skal skrive øverst oksidasjonstall til hver atom. O er minus 2, og manganes, så det må være x pluss 4 ganger minus 2 er lik minus 1. Hvis jeg sier at x er oksidasjonstall til Mn, det er 4 oksygenatomer, og hver er det minus 2, så det blir minus 8. Så x minus 8 er lik minus 1, så det vil si at mangan må ha pluss 7. Jan 2 pluss, det blir pluss 2, det er ladning til ionet, og pluss, det er pluss 1. Mn 2 pluss, det er pluss 2. Fe 3 pluss, det er pluss 3. Og i vann, oksygen er minus 2, og hydrogen er pluss 1. Så da viser at mangan går fra pluss 7 til pluss 2, så den minker med 5, så det vil si at mangan blir redusert og får 5 elektroner. Så 7 minus 2, det er 5, så det er 5 elektroner. Og jern går fra 2 pluss 2 til pluss 3, så oksidasjonstall øker med 1, så den gir fra seg et elektron, og det er en oksidasjon. Så da kan vi skrive oksidasjon har vi Fe2 pluss blir til Fe3 pluss pluss et elektron og reduksjon MnO4 minus pluss 5 elektroner blir til Mn2 pluss. Og da vi ser at vi må ha 5 elektroner involvert i begge. Det vil si at jeg må gange oksidasjon med 5. Og det er det jeg gjør. Da får jeg 5 Fe2 pluss blir til 5 Fe3 pluss pluss 5 elektroner. Så nå jeg legger sammen disse to, som er oksidasjon og reduksjon, og da får jeg MnO4 minus pluss 5 Fe2 pluss pluss 5 elektroner blir til Mn2 pluss pluss 5 Fe3 pluss pluss 5 elektroner. Og jeg setter en strek over de 5 elektroner. Ok? Så vi har kommet til MnO4 minus pluss 5 Fe2 pluss blir til 5 Fe3 pluss pluss Mn2 pluss.
Og nå er det i surt miljø, så vi må balansere med vann og H+. Så vi vet at H+ er reaktant. Ok, så det vil si at vi må ha vann på høyre side. Vi har 4 oksygenatomer på venstre side, og ingen på høyre side. Så da må jeg ha 4 molekyler vann for å ha 4 oksygenatomer på begge sider. Ok? Og da må jeg ha 8 hydrogenatomer, så i form av ion, for å ha like mange H-atom på begge sider. Så 8 H+, fordi da har jeg 8 hydrogen på venstre side og 8 hydrogen på høyre side. Og her, på denne måten er det balansert, jeg må sjekke antall landinger på venstre side og høyre. Her er det minusen. Her er det 5 ganger 2+, så det er +10. Og her er 8 ganger +1, så +8. Så til sammen er det +17. Her er jeg 5 ganger 3 +3, som er +15. Her er jeg +2, og her er jeg 0, så +17. Så jeg har samme antall landinger på begge sider. Og da er det balansert. Da jeg fortsetter med denne reaksjonen som skjer i basiske miljø. Så jeg skriver oksidasjonstall til hver atom. -2, og vi så at det var +7. For mange i dette tilfellet. Og så det er -2 her. Og -2 ganger 3 det er -6. Så for at summen av oksidasjonstall til svovel pluss -6 skal være -2, må x være +4. Så svovel er +4 her. Oksygen -2, og det er 2 av den, så de teller for -4. Så summen av x som oksidasjonstall til Mn og -4 må være 0, fordi MnO2 er nøytralt, eller fri tilstand. Ikke fri tilstand, men nøytral, beklager. Fordi den består av 2 grunnstoffer. Så der må det være +4. SO4 2 minus, -2 for oksygen. Og det er 4 av dem, så det er -8. For at summen av oksidasjonstall til svovel og -8 skal være -2, må være oksidasjonstall til svovel +6. Så svovel går fra +4 til +6, så den blir oksidert, og den gir fra seg 2 elektroner, mens mangan går fra 7 til, beklager, fra 7 til 4, og den minker med 3, så den får +3 elektroner. Så da, den oksidasjonen, det er svovel, så +2 elektroner, og reduksjon, det som blir redusert, det er mangan. Så da vi ser at jeg må finne felles multiplum av 2 og 3, og det er 6, så jeg må gange den ene med 3 og den andre med 2. Jeg blir ferdig i neste video. Takk for meg.